Altså, Kåre Magnus Berg. Hva er det han har som ikke vi har? Er det Kåre Magnus Berg? Det er han. Her har vi høye tanker om oss selv, merker jeg. Det er Blir litt sånn irritert her jeg sitter, merker jeg. Og doggone girl, hva er det for noe? Hva betyr det? Det er noe hundegreier. Nei, kom igjen, da! Utrolig umoden. Kaste de. Er ikke du 47 år? Ta det som en mann, da! Hæ? Kom igjen, da! Jeg er umoden, ass. Sånn er det, Kåre Magnus. I love you more than they. I'll take you anywhere. Du, det er too much. I love you endlessly. Loving we will share. So come and go with me to our town. But we both cannot have her. So it's one or the other. And one day you'll discover that she's nei, dette blir too much. Det er ordnet, det her. Har du ordnet med kontrakter og sånt? Ja, det er skrevet du når du er fast ansatt. Er du freelancer? Ja, fast ansatt. Fast ansatt. Får vi en klem før du drar, eller? Rone er da, Kåre. Ta for dagen. Waste your time. Så du det? Det er frekt. Åh, det er helt på kanten.